Jeg orker ikke mer. Jeg ville bare skjønne henne. Februar. Mamma, pappa, lillesøster, såkalte venner, og det jeg bare ligger med. Ingen kjenner meg. Uroen spiser meg. Hvis de bare kunne sett verden sånn som jeg ser den, de måtte vel ha begynt å bry seg. Hva er det aller beste med å være menneske i huset? At man kan leve. De sier jeg er syk, sinnssyk, syk i sinnet, syk av sinnen. Jeg har ingen andre steder å rette det mot, fordi alle jeg ser er bare reddere enn meg. Jeg orker ikke leve i en verden som ikke fremmer liv. Jeg drømmer om en grønn revolusjon.